Så er det to stikkord ved Gamle Oslo. Det ene, det er fattigdom, og det andre er industrialisering. Akerselva ble på grunn av vannkraften et av sentrene for industrialiseringen i Norge midt på 1800-tallet. Og den innpå 10 kilometer lange elva, den starter jo her oppe ved Maridalen og går gjennom hele Oslo og renner ut her nede i Bjørvika. Den er faktisk 10 kilometer cirka lang, og den har et fall på 149 meter. Og langs elva så ble det jo da bygget sagbruk, jamfør Sagene bydel i dag. Det ble bygget bryggerier, det ble bygget spinnerier og veverier og mekaniske verksteder. Og Akerselva renner altså da, som vi ser her, ut i Bjørvika. Så har jeg tatt med her et bilde fra Bjørvika. Det har jo skjedd mye der, så den er veldig forskjellig nå fra hva den var. Men her er et bilde fra 1934. Og i dag så ligger jo da Operan og Deichmanske bibliotek til venstre for elvemunningen her på bildet. Og Munch-museet, det ligger da på høyre side. Og det er jo også noen som i dag hevder at Bjørvika er et av Norges tre viktigste kulturminner ved siden av Bryggen i Bergen og Nidarosdomen i Trondheim, på grunn av de funnene som da er gjort i Middelalderparken. En av de mest kjente Oslo-sangene handler nettopp om Akerselva, som Wilhelm Dybwad skrev til revyen Verdens undergang i 1906. Og her skrev da Wilhelm Dybwad i refrenget: i den yndige, duftende brå mellom Nyland og HAH. HAH, det er et begrep som var kjent den gangen. Det er på neste bilde her, så er det, har vi et bilde av en kar som heter Paulsen. Og han ble da kalt for Kølapålsen. Han drev nemlig omfattende kullhandel i Kristiania. Og han het da egentlig Hans Arnt Hartvig Paulsen, og kaltes da for HAH. Så lå da dette bygget hans her, og dette er da denne utstikkeren hvor Munch-museet er bygd i dag. Den ble kalt for Paulsen-kaja. Og så lå da dette bygget han drev fra her, og så sto det da HAH på veggen med store bokstaver, og så lå Nylands Mekkverksted litt lenger inn, og dermed da denne formuleringen til Wilhelm Dybwad: i den yndige, duftende vrå mellom Nyland og HAH. Teksten i denne sangen, den er på den ene siden en ironisk kommentar til den skitne Akerselva, men på den andre siden så er det en hyllest til Akerselva, hvor mye bedre den er enn alle andre elvene i verden. Og nå er det også da slik at versene i denne sangen er ikke så helt lette å synge, men refrenget er kjent og passer veldig godt for allsang. Og da er vi på side 9, Akerselva.